Hei. Ja, her sitter jeg da, på et hotell. Og så er det jo sånn det at en del av mine blodkollegaer, som da stort sett er jenter, de har jo veldig masse treningsvideoer. Og da tenkte jeg skulle prøve på det. Og de har jo veldig mye hjemmefilmer. Jeg har jo 120 reisedøgn på hotell, så jeg tenkte at jeg skulle vise dere her. Litt øvelser. Jeg har ikke vært så flink å trene i det siste. Jeg har fått litt kjeft av Helle, som er min trener. Jeg kan jo en del øvelser som jeg allerede har lært av Helle. Så vi kjører på. Dette er Ørjans treningsvideo. Er du med? Er du klar? Ok, da er det bare å få på seg treningsklær. Jeg venter i 3 sekunder. 3, 2, 1. Snurr musikk. Spørsmålet er jo å få på oss riktig treningsklær. Skal vi se om vi klarer å må helt opp her så forsiktig. Da er det viktig at man alltid har med seg treningsklær når man er på tur og reiser. Det her tar ikke store plassen i en koffert heller. Det er ikke noe å stresse med. Det vi starter med først da, er en liten fotøvelse. Da tar man to sånne glatte her. Bare inntil sånn. Da pass på å se ut hotellvinduet, for der er det litt folk. Og så drar man beina ut. Sånn. Ut. Sånn. Ut. Varme opp litt, og det er viktig å stramme rumpa samtidig. Hele tiden jobbe med rumpa. Og to til. Kom igjen nå. Sånn. Bra. Da går vi videre til neste øvelse. Som er da en form for pushups. Du skal da ta opp ene foten og ene armen, og så skal du strekke ut. Og strekk deg ut, og tilbake igjen. Og strekk deg ut, og tilbake igjen. Og strekk ut, og tilbake igjen. Og to til. Og strekk ut, og tilbake igjen. Og strekk ut, og tilbake. Og så andre. Strekk ut, og tilbake. Og ikke holde magen inne. Strekk ut, det glemte jeg i sted. Holde magen inne, konsentrere seg om fokus på magen. Og strekk ut. Og strekk ut. Tre til. Og strekk ut. Og hvis du ser da, da ser du på føttene, at du får liksom, det er litt vondt på meg, at du får liksom strekt helt ut. Sånn når du gjør med andre, så får du strekt helt ut sånn. Det er viktig. Gå litt til. Ny øvelse. Man får trene bekken. Det er veldig viktig. Man må godt legge noe inn i rumpa. Legger du deg ned på bordet sånn. Og armene her. Hold inn i magen. Samme i lårene i rumpa. Og så løfter du opp. Og ned. Og løft opp. Ikke gå helt ned. Gå nesten ned. Og opp igjen. Og der. Og opp igjen. Og der. To til, kom igjen da. Og sånn ja. Sånn. Så det er viktig å riste litt løs på hele kroppen. Pass på at du får litt sånn muskulaturen ut. Så skal vi prøve å ta noen enkle push-ups. Vi må bare passe på at jeg har kamera på her. Da kan jeg enten velge om du vil ha den. Ha klærne i, også her, litt lettere å ta. Eller man får gå på den tomme varianten. Man går opp sånn, strammer magen, strammer rumpa, og stopper. Og kom igjen nå. Tre til.
Sånn. Så, det er en øvelse. Bare hold armen ut. Og så skal du bare dra foten bakover. Og tilbake. Ikke ta den nedi. Ta den i magen. Hold opp rumpa. Jeg får sin hjelp. Av taket. Og så andre. Sånn. Da skal vi prøve på en siste øvelse. Og da trenger jeg bare få rydda litt plass her, men det veldig fort gjort hjemme. Bare ordne seg en plass. Her er bare å trylle. Her er heldigvis ganske stort hotellrom. Nå skal jeg da prøve å se om jeg klarer å vise dere hele øvelsen. Det er fint, vet du. Og så nå opp på hendene. Og så skal du prøve å ta rumpa litt over. Og prøver å komme så nærme veggen som mulig. Og så dytter du rumpa. Og så. Pass på magen. Hold magen inne. Og stram i rumpa. Åh, dette tungt! Dette alt du trenger. Det knappe 10 minutter. Det gjør du her hver dag. 10 minutter hver dag. Så lever du et lengre liv. Vi ses. Takk for denne gang. Satan, altså, spørker jeg. You turn me in.